Her i øvre renderen løver vi ikke bare til det jorda og skauen gir oss, men jakt og fiske er også viktige næringsveier for renderen. Store deler til året dreier vi til fjells. Se hva han skal nå med hest og kløv, den 3 mil lange turen østover fjellet til Sørensjøen. Her drives det hver høst i drik, fiske, tossi og røde. En tur over fjell i pent vær er en opplevelse. Først bratt oppover gjennom Føråskauen, og så flatere gjennom glissen Bjørkeskau. Den største fjelltoppen her er Søren. Den midterste av toppen, Storsøren, er 1751 meter høy. Det er en gammel og god skikk å ta til seg lua og helse på Søren når vi får sånn. Så bærer det da videre innover. Vi er på Snøfjellet nå, inn 1100 meter over havet. Hun blir lang mila innover her. Med hest og kløv tar turen innen 8 timer. Med bil kan den skrangle seg over på halvveien. Varen her inn med Nysetra er et gammelt merke. Her inn med jekten Jakob Reda Bull som guttungen. I gamle dager vadde de over Mistra, som ned elva heter, og kæren satt da på hestryggen bak løven. Nede i Åkredalen får vi det første glimtet av Sørensjøen. Den ligger der i lyt og fjellet. Det som er mest særegent ved Sørensjøen er fiskevollen. Her, 700 meter over havet, finnes et helt fiskevær med gjørkøyer, nøst og kjell. I alt inn 50-60 hus. De eldste skriver seg fra 1600-1700-tallet, men utgravinger har vist at de nok har drevet fiske her helt ifra vikingetida. For dem som ikke er kjent, kan fiskevollen minne om i stor setergren, men her er det bare fiskherrer som held til. Det fortelles om en mann som en gang prøvde å ha krøtter her, men han ble anklaget av de andre fiskerne, og dem vant saken. Fiske i Sørensjøen er inndelt i 34 lotter, og lotteierne har slik hevd på fiske at selv grunneierne omkring sjøen ikke har rett til å fiske her. Husa på vollen eies av lotteierne, og det er herifra at alt fiske blir organisert. At fiskerne er jaktærer også, viser gamle merker i veggen etter prøveskjøting. Det var lite til å bly i gamle dager, så blyet ble utskåret til veggen og oppåtbrukt. Til fisk finnes det sik, røde, øre, hær, øbber, gjedde og til og med lekka. Og helt ifra det isen går om våren og til det sjøen speker at om høsten, blir det drevet intenst fiske, og utbyttet er år om andre 10-12 000 kilo. I dag er det særlig sik og røde fiske som gir størst utbytte. Te foregår syns de sjøen på grøen, eller på øren som vi sier. Dit må alt utstyret fraktes med båt ifra fiskevollen. Karan leser kløva på hestryggen, takker hesta for turen og lar dem rusle omkring på eia hånd. Tynner, butter, kasser og redskap leses ombord. Her er mat for 6-8 vekker. Det er tørr mat som smør og kaku, spekeflesk og fenalår. Og ikke å forglemme kaffe og sukker. Middagsmat, det får de ifra Sørensjøen. Når vi kommer fram til fiskefeltet, er merking til øren det første som blir gjort. Med lange større letring seg fram over øra, og midten og ytterkanta blir oppmært med større som blir holdt på plass i sjøen til store stener. Ifra disse merken blir netta sett ut. Det er veteranen blant sørensjøfiskerne, Nygarsen, som her driver og setter ut nett. Han løver omtrent hele året for seg selv her inne med sjøen, bæren pann, fuglhunden hans held med selskap.
Neste morgen blir netta opp av tjene, og det er fisk i dem også. Han er fin fisken i Sørensjøen. Siken blir både større og fetere enn det vanlige andre stand. Vi rendøler setter stor pris på den. Men røa er tross alt den aller gjeveste, for det er den vi får mest betaling for. Folk betaler for rødfergen, pleier vi rendøla å si. Røa blir ikke så stor, omkring en 3-4 på kiloen, men hun er fin, og særlig etterspurt som rakfisk. Det er notfisje som gir det største utbytte, men da må det være fire mann på hørt notlau, og i de senere årene har det vært kjesamt å få med folk på te fisje. Innt og kæren settes i land på den nare siden med tausuren, sporen som tauet nøstes opp på. Notdraingen tar til med en gang. Det gjelder å dra så fort, men så forsiktig som mulig. På begge sider blir det dreie, og nota soper over øra, samtidig som hun snører seg sammen, dess nærmere kæren kommer inn. Basen går i båten, han skal passe på, så ikke nota setter seg fast i båten. Sakte men sikkert går det, og fisken drives inn i kalven, den midterste delen av nota. Store fangster er på et par hundre fisker, men inn 50-60 stykker er vanlig i hørt kast. Nytt kast er gjort, ny draing og nytt slit, men nå mer fisk. Slik går det det meste til dauen. I land blir netta hengt til tørk på en netthang. Nota blir lagt over en langhang. Nota som brukes er en 40 femner lang og 2-3 femner djup. Øvst og nest er å forsterke med tau til ku og hesttagl. Fløen og vettene er til kørk, og søkje er til ærsjønn. Redskapen er dyr, som må stelles godt. Så skal fangsten telles opp, og fisken renses. Kæren sitt skreps over de gamle benkene, og med kvasse kniver går de løs på fisken. Det er ikke alle som tar vare på rogna, men den er også god. Renslighet er veldig nøye. Skal fisken bli god, må den renses og vaskes godt. Til slutt blir fisken salte og lagt ned i butter og tynner, og først når fisket er slutt, blir fangsten delt i mellom løtteeierne. Det blir lange dager under fisket, og om kvelden blir redskapen bøtt, men da kommer langpipa og svartkoppen fram, og praten går om jakt og fisje, på jaktærer og fisjærers vis. Til tross for det rike fisje, så går det at ender med det organiserte løttfisje. Det er bare se gamle veteranene som heller ut, og med dem er det fare for at en tusenårig tradisjon går i grava. Men inn der det at mye fisk i Sørensjøen.